Velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn det Sadness Joyful. Og jeg skal spre glede til dere i denne jula med denne vlogg-julekalenderen, som da en slags nødløsning. Så får vi se hvordan neste jules julekalender blir, for jeg hadde jo egentlig planlagt noe helt annet, dessverre. Men det jeg skal snakke om i dag. Jeg har alltid vært glad i å ta bilder. På, ikke, altså, ikke bare in-game-bilder, altså bilder av spill og sånn. Men jeg er veldig glad i å ta bilder av natur og reiser og sånne ting som jeg er på. Og det er ikke det å legge skjul på at jeg er glad i mitt kamera. Kamera, det en Nikon DX VR. Det 18-140mm. Og jeg elsker kamera her. Jeg mener, det et D3100-kamera. Nikon digital kamera. Jeg fikk selv en ny sånn linse, fordi at linsa holdt på å gå kaputt. Men kamera veldig, veldig solid. Det veldig, veldig bra. Jeg har hatt det nå i en god del år tilbake. For jeg fikk dette kamera til konfirmasjonen min. Kamera, det har mange forskjellige rare funksjoner. Jeg oppdaget først nå at jeg har laget i Thailand. Made in Thailand! Så da vet jeg det. Men Nixon-kamera, det et fantastisk kamera med masse forskjellige funksjoner. Og du kan spille inn videoer, du kan spille inn vlogg med det, til og med uten at det bråker så mye. Det følger også til og med en egen mikrofon, men den har jeg aldri klart å fungere som den egentlig skal fungere. Det må vel sikkert være noe av innstillingene som jeg har rotet med. Men kamera, det veldig, veldig bra. Har, ser sånn ut på baksiden. Veldig, veldig fint. Og nå ser det meg også i skjermen der. Det var ikke meningen. Men det veldig, veldig fint kamera, liker jeg å si. Men det en ting som som jeg ikke liker så godt med dette kameraet. Det tungt! Det selve kameraet i seg selv lett. Men linsa derimot, den tung! Men det jo ikke sånn man skal klage på, så lenge man kan ta bilder. Og apropos bilder, folkens. Mange av bildene jeg tar på dette kamera, det legger jeg ut på min Instagram. Så følg meg gjerne på @einar. Jeg kan ta og skrive det ned, faktisk, folkens. Så slipper jeg å sitte og lese opp. Det kan jeg gjøre. Nå har jeg fått skrevet opp min Instagram-adresse, og jeg håper dere kan se det. Her min adresse stående opp ned, men hvis jeg snur det, så står det også opp ned. Men det altså Einar from Norway. Sånn ser det ut. Trykk
liker på denne videoen hvis dere også liker å ta bilder. Hvis dere vil at jeg skal følge dere på Instagram, så kan dere jo bare skrive Instagram-navnet deres på i kommentarfeltet, så kan jeg ta og sjekke dere ut. Jeg følger ganske mange, så ikke tenk på at jeg kommer til å like alle bildene deres. Jeg følger jo 18 brukere nesten. Men trykk like på videoen, abonner på kanalen, så ses vi i neste video av denne julekalenderen. Tjallabais, folkens!